Ja, det å skulle lage en bok til teater er jo en liten egen øvelse. Fordi for det første så er det vesentlig at man tar tak i den boka som er der. Og forteller på en annen måte. At det ikke er en illustrert klassiker, men faktisk er noe som oppstår der og da, og som er noe nytt og spennende. Og samtidig en forutsetning at når man lager en teaterforestilling, at den ikke skal forutsette at man har lest boka på forhånd. Boka er en ting, teater er en andre, sånn at det beriker for dem som da har lest boka. Og for dem som ikke har lest boka, så er det en helt ny opplevelse. Det skjer der og da, og det er nytt, og det er ferskvare.